Hei. Hei. Har du lagt det? Nei, ikke riktig enda. Jeg spiser litt. Trekker på senga. Jeg skal senkle. Ja. Det er bare meg og Erling her. Camilla kommer i morgen tidlig. Ja. Hvor hun nå? Hun i Tromsø. Har du gratulert han Stein Vegard med dagen? Ja, sendte ganske lang gratulasjon. Herregud, jeg skjønner at det er mye mygg der. Ja, det er sånn det bruker å være. Det er ikke så mye her. Men det er kanskje ikke likedan der borte i øst. Vi får se. Nei, da er det ennå Finnmarksjente. Du vet hvordan det er. Det er hverken mer eller mindre hva det bruker å være. Jeg ser det er lave temperaturer som melder på Laksefjordvidda. Skal det være det hele tida? Jeg tror det så langt som jeg har, som meldingen går, så er det sånn 8 grader. Ja, det er jo ikke mye. Men ikke så veldig mye vind. Nei. Litt vind er bare bra. Ja. Men det var vel en litt varm. Jeg så på i Vestertana. Der skulle det være sånn 10-11 grader. Det er noe litt bedre. Ja, Så kanskje man tar dit først og prøver litt på sjøørret, og så kan man jo se været an. ja. Vi trenger jo ikke ha sånne faste planer og liksom helt sånn spikret alt. Det blir bare ut i seg tøv. Så... Nei, jeg kan jo bare pakke meg ferdig i morgen, og tirsdagsmorgen, da er det jo bare å komme seg av gårde. Ja. Ja, nei, jeg skal spise litt og trekke på senga, så Ja. kommer meg til Køys. Ja, vi snakkes i morgen. Ja, Må du hilse han Erling. skal jeg gjøre. Ja. God natt. God natt. Et par dager etter denne telefonsamtalen går Rigmor ombord i Hurtigruta og starter på den vakre sjøreisa mot Hammerfest, som hun gjør hvert år når Torger har vært og tullet for seg selv en uke eller 2 i Finnmark. Og etter hvert pakker jeg ned leiren min i Indre Finnmark og starter vandringen mot bilen. Den 10. juli 2019 ruller jeg ned til kysten av Finnmark for å møte Rigmor. Når reinene begynner å dukke opp bak hver en sving, så begynner du å nærme deg Hammerfest. Fra Storsvingen ser jeg Hurtigruta sige inn til Hammerfest. Den byen hvor jeg traff Rigmor første gang i 1987. Ei jente med katta Bibi. Og en gutt med bikkja Grums. Vi var begge glad i dyr og likte å være ute i naturen. I den tida padlet vi mye kano, som her hvor vi er langt oppe i Gjesjokka. I sin ungdom sto Rigmor på et stillas som ramlet sammen, og ble operert for en skade i ankelen. Men ankelen ble aldri helt god. Som Rigmor går langt i flere dager, får hun veldig vondt i den. Sommeren 1989 har vi vår siste tur hvor det bare er oss. Vi starter fra Kobberfjorden på Sørøya og går opp de bratte stigningene mot det indre av øya. Råsterke Grums vær som vanlig en svintung kløv. Vi har noen fine dager med nydelig vær inne på vakre Sørøya.
Inni seg har Rigmor vår enda felles hemmelighet, som bare vi to vet om. I april 1990 blir Erling født. I havnebassenget hilser vi på Valdimir, som i hele sommer har begeistret turister og lokalbefolkning i Hammerfest. Så begynner jeg og Rigmor å kjøre den lange veien fra vest til øst i Finnmark. Inn Repparfjorden, over Hatter til Porsangerfjorden, inn Porsangerfjorden til Lakselv, ut igjen Porsangerfjorden til Børselv, over Børselvfjellet til Laksefjorden. Vi drømmer om å få en tur langt inn på Laksefjordvidda i løpet av sommeren. Men det melder kaldvær ei uke til, og da er ikke den vidda et trivelig sted å være. Men Torger har et lite stunt han vil prøve, som han enda ikke har gjennomført på 37 år. I 1982 var vi 4 fra Harstad som gikk opp fra Porsangerfjorden, over fjellet Munkavarri og helt inn til indre del av Børselva. Langt der inne traff vi den kjente danske friluftskaren og forfatteren Jens Plog Hansen og dama hans. Jens hadde oppholdt seg månedsvis i mange somre omkring i Finnmark. Han fortalte om det spennende livet han hadde hatt der, og ga en mengde tips om fiskeområder i Finnmark. Jeg har besøkt alle stedene han fortalte om, unntatt ett. Jens sa at mange hadde som mål å dra langt inn på Laksefjordvidda og Ifjordfjellet. Men de dro forbi gode vann, sa han. Så viste han oss på kartet vann som lå nært riksvei 98, hvor han hadde fått veldig flott fisk. Og det vil jeg nå utforske sammen med Rigmor. Vi peiler oss inn på vannene til Jens for å prøve dem et par døgn. Det var jo et plask. Ja, fisken kan være nært land noen gang. Det var så mye tvær her.
Mattis, jeg har ikke hove. Nå berger han uten hove. Nei, ikke røre, Mattis. Pass deg. Vi får noen fine fisker i Jemsvannet, men det er ikke noe godt bitt. Årsaken til det er nok at det er en iskald nordøst vind og veldig lite insektliv. Jeg har ofte erfart at da kan det være lite fart i fisket. Jeg og Rigmor drar tilbake til bilen og begynner å kjøre videre langs østkysten av Finnmark. Vi vil prøve oss på fiske etter sjøørret, mens vi venter på at det skal bli varmere vær oppe på Laksefjordvidda. Langtidsvarselet melder at det skal bli varmt og fint vær der om 3-4 dager. Jeg kan håpe han for det. Nå kjører han litt pent, ikke så hardt.
Kommer den inn? Ja, hei da. Klarer du å håve den selv, tror du? Jeg vet ikke. Da må du ta håven, og så må du gå ett hakk ned. Så må du ha stanga. Oi! Mistet du den? Ja. Ja, han lever godt i hundene. Det blir sjøørrettilskudd til det. Helt panna med sjøørret. Snarere. Men fordi det sjøørret herre og fru dag også. Det blir bryllupsmiddag i år. Faktisk, vi har 29 års bryllupsdag i dag. Det feirer vi med sjøørret. Ikke så verst det. Den dagen vi egentlig skulle starte av gårde til Laksefjordvidda, det regn og kaldt. Varmværet forsinket, så vi utsatte prosjektet 1 døgn. I stedet drar vi på sightseeing og kjører mot Berlevåg på Varangerhalvøya. Der har ingen av oss vært før. Varangerhalvøya utrolig spesiell, så vi angrer ikke på den turen. Men endelig, den 18. juli, ruller vi innover kjøreveien på Laksefjordvidda. Kjerringa har fått fisk langt der borte. Bare holde 300 mm stødig her. Ja, men se der.
Ja, flott røye. Kjempeflott røye. Det var artig, hun klarte det. Veldig bra. Ja, det var jo en nydelig røye hun fikk. Det var jo artig, må jeg si. Skikkelig nydelig prakteksemplar. Dæven, jeg mista det. Helvete. Det var ei fin en. Pinadø en ørret der. Jeg visste jo at det var ørret i vannet. Den første ørreten.